ny dag, nye muligheter. For dere som ikke har sett den videoen som kom før den her, så legger jeg den opp i en av sidene her sånn, så kan dere se den først, så får dere en sammenheng mellom den dagen der og den dagen som kommer i dag. Fortsatt på Ringebu. Det første jeg skal gjøre i dag er å skaffe meg gnagsårplaster. Så da stikker vi til butikken og så fikser vi det først, og så ser vi hva vi finner på derfra. Den videoen her også er mer eller mindre skutt bare på Canon-kamera. Så frem til ikke du ser noe slow motion, da er det ikke Canon-kamera, for det gjør ikke den. Jeg lurte på om dere kunne gi meg en kommentar på hva dere syns om Canon mot Sony sitt bilde. Inntrykket mitt er at Canon gir, har egentlig en finere fargegjengivelse på film, altså videoen. Alle de scenene hvor jeg ikke tar bilder, og fokusen som regel er bra, så er det Sony kamera. Så skriv under hva du syns, hvem du syns ser best ut, og så får dere bear with me når det gjelder fokusen, for den her er manuell. Jeg har fått tak i et par minnekort. Så vi går litt rundt i Ringebu og ser om vi får tatt noen bilder. Ringebu sentrum, går litt rundt og ser. Det er ikke så stort, men det er fint her. Stikker vi tilbake igjen opp og kuler den litt før kveldsgreiene, tror jeg. Jeg har hatt med meg kamera ut blant folk da. Det er jo kleint som bare det. Det er sikkert lettere hvis man har flere, men når man går alene og peker til kamera, så er det så jævlig. Men vi kjører oppover igjen, og så tar vi det litt piano før vi rigget er klart for kvelden. Og her er det bratt. Jeg tror faktisk det er 11 eller 13% den bakken her. Her er det bare å holde lave gir på vei ned, i hvert fall. Ringebu sentrum er jo ikke så veldig svært. Det er idyllisk, og det er fint. Jeg var jo innom Euronix i Ringebu for å skaffe minnekort, men de hadde ikke så mye, så jeg dro til bokhandleren, hadde faktisk, og det hadde vel nesten mer kameraer enn Euronix også, så takk til Libris på Ringebu. Hyggelige folk, og og hadde det jeg trengte, så det var fint. Jeg tenkte vi skulle prøve å få med denne kanalen der som en sånn ledelinje mot her sånn. Da har vi noenlunde satt opp. Dere ser på skjermen her nå da. Der. Så har vi da den bekken, eller lille elveleie der sånn, går utover mot fjellet der sånn, og den følger oss da inn mot fjellet der sånn. Da får vi se om vi tar flere eksponeringer. Vi er på 1/25 sekund, vi er på f11, og jeg fokuserer cirka her nede. På f11 så blir dybdeskarpheten ganske stor. Da tar vi den, fokus der. Der var den, så slenger jeg med det bildet akkurat nå. Da begynte det som jeg håpet det ikke skulle gjøre, at det begynte å regne litt. Nå tror jeg vi stikker tilbake til bilen, så henger vi der litt rane. Det var ikke sånn at det regnet sånn kjempelenge eller kjempemye, men mens vi venter på noe annet, så tar jeg på Sony sin 50mm 1.8 blender. Så går vi og ser om vi finner noen litt mer sånn close-ups med den uklare bakgrunnen, typ. Litt mer detaljbilder, kanskje. Så
ser vi hva vi ender oppe der. Nå har vi gått ned til det lille vannet her sånn. Jeg satt på 50 mm Sony 1.8. Jeg prøver å ta det på 1.8. Så skal dere få se litt andre typer bilder med uklar bakgrunn og forgrunn, som gjør at det, ja, det blir, jeg synes bildene blir veldig behagelige å se på da, for du har masse detaljer i forgrunn, og dere får av forgrunn, og så får dere også en oppfatning av hvor man er og stemningen der sånn. Litt annen type bilder, men jeg håper dere liker dem, så kan dere gjerne kommentere nede hvis dere har mening om det bildene jeg tar nå. De her blir da håndholdt, da er vi på rundt 400 sekund, f1.8 som sagt, og ISO 100 håndholdt, og da bruker jeg da vippeskjermen til Sony for å komme lavt også så nærme fokus jeg kan da, altså hvert objektiv har en grense på hvor nærme du kan fokusere. Nå tar jeg så å si det nærmeste jeg kan, så slenger jeg med den bilden etterpå, og så kan dere gjerne, som jeg sagt, skrive hva dere syns. Ser jeg også at vannet her nede begynner å stille, så vi skal se om vi får line opp en eller annen sånn refleksjonsbilde der sånn. Jeg har liksom til gode å få et bilde av muen her nå, som er bak meg der. Det er litt vanskelig å få tatt en ordentlig bilde her, føler jeg, for det er såpass massiv, såpass stor, så det er vanskelig liksom å få noe annet som gjør at det bildet blir noe da. Ser faktisk ut som det går. Så da er vi på F11 igjen. Kan godt prøve F9. Jeg tror jeg tar og undereksponerer den litt, bare for å få kontrasten i skyen og sånt her oppe. Og så kan jeg at jeg tar igjen to eksponeringer. Det er liksom greit å gjøre når man er usikker. Ja, du drar ikke tilbake hit i morgen igjen, så da er det greit å gjøre det. To sekunder. Stå stille så ikke jeg rører på den mosa her. Så tar vi en som er på null, altså perfekt eksponert da, i forhold til kamera, hva kameraet sier for noe. Det vil si litt lysere, så har vi også de dataene. Den her tror jeg blir fin, så jeg tenker at vi slenger med den akkurat nå. Jeg tenker at vi takker for nå. Ringebu og Venabygdsfjellet. Det har vært en strålende tur. Husk på å trykke på like-knappen, og hvis ikke du gjør det enda, så abonner, så vet du når du får beskjed om når neste gang det kommer en ny video. Har du sett den videoen her, men ikke sett den fra dag 1 på Ringebu, så legger jeg den opp her eller der. Sjekk ut den, og husk igjen, trykk liker, trykk abonner, og trykk notification. Det er ikke sånn de sier det. Takk for at du så på. It's been a pleasure.